I denne delen av videoen befinner jeg meg i mine studioer, der jeg av og til slapper av med en drink eller to i biblioteket, som rommer et par tusen bøker. Så har jeg beveget meg over i den orientalske avdelingen, der jeg ofte drikker ettermiddagste. Ha en god kveld og natt.